Og da er vi i gang med kampen, og det er Ruben Gabrielsen som ser frem på banen, spiller en lang ball. FK Haugesund frykter litt duellspillet til Lillestrøm. Her er Søderlund i meget bra form. Ingen Sory Diarra, som ble utvist da han feiret 6-1-skåringen på overtid mot Ålesund forrige helg. Ja, han viste fram en trøye under drakten med navnet til sin datter, som han ennå ikke har møtt. Og fikk gult nummer 2. En streng avgjørelse, vil mange hevde. Her er Eskildsen, som setter litt fart, kan utfordre og legger inn i farlig område. Og helt over til Bilal Njie. Bra teknikk, Njie. Fine ferdigheter. Kommer innlegg også. Spretter litt farlig for Lillestrøms forsvaret, som etter hvert får kontroll. Spiller tilbake nå, Lillestrøm. Gabrielsen til Roseth. Meget fin touch. Lekent gjort. Her er Tønnesen. Fin dragning med sålen. Vebjørn Hoff til Ibrahimaj. Lader skuddfoten her, Ibrahimaj, og Egil Selvik holder en lett som bare det. Inn fra Eskildsen. I farlig område, og den går like over. Det er en kjempemulighet. Det er vel Søderlund som dårlig første touch av Lehne Olsen. Lillestrøm beholder ball likevel. Hjermin Åsen gjør det her veldig bra. Setter fart ut mot høyresiden her. Hjermin Åsen, som til slutt får et soleklart frispark. Og da kommer også gule til Eskildsen, som har vært ved flere anledninger oppgitt over avgjørelsene. Og i tillegg setter inn denne taklingen før videre klaging. Så trekker Smehus Kringstad det gule opp av brystlomma. Dødballmulighet for Lillestrøm igjen. Er det Hjermin Åsen som skal slå innoverskrudd denne gangen. Mye store, sterke spillere inne i boksen nå, inn fra Hjermin Åsen. Og her er det en, så får han ikke spilt den ut til Hjermin Åsen. Oi, den er syk, den er syk. Det gule kortet kommer fra dommer. Litt ampert ut bare også. Det er Høysmann som ligger nede, holder seg til ankeren. Inn fra Eskildsen, stanges unna, og i farlig område, og her er det kjempemulighet for Haugesund. Men Lillestrøm kan kontre. Treffer ikke Skogholm den ballen der. Fint gjort av Garnås. Her er Ibrahimaj. Legger den til Eskil Edh. Nyekuri får nesten avverget, men klarer på å holde ballen der. Inn i farlig område. Her er det muligheter for Lehne Olsen, men det er blåst i favør FK Haugesund. Det er et fint innlegg. Og ikke mye om å gjøre før Lehne Olsen er på den på bakerste for å få en liten touch og sette inn 1-0 til Lillestrøm. Tikker mot pause på Åråsen. Tett og jevnt de første 20. Så har det åpnet seg litt mer opp med muligheter til begge lag. Vebjørn Hoff. Fin vending. Så er det frispark mot Kristensen. Til Ibrahimaj, som klarer å holde den i spill. Det er leget gjort av Ibrahimaj. Så er det nye Kuri som gjør en uvurderlig forsvarsjobb. Får også frispark. Dommer ser ned på klokka og blåser i fløyta 0-0 etter de første 45. Noen og da er straks klart for siste omgang her. Kevin Krogh skal sparke i gang de siste 45. Og der er vi i gang. Haugesund starter med å slå langt opp mot Søderlund. Tre gjennom mot Hjermin Åsen nå. Hjermin Åsen legger inn, og her er Lehne Olsen! Åh! Det er en passing inn til Hjermin Åsen, innlegget. Og så er Egil Selvik i veien. Her er en strål. Bilal Njie. Men Vebjørn Hoff vinner ballen. Tergesen bryter, men Ibrahimaj vinner igjen, legger inn, og her sitter det for Lillestrøm! Det er Garnås som skårer 1-0 til hjemmelaget! Her er Espen Garnås som ruver inne i 16-meteren. Ibrahimaj gjør et strålende forarbeid. Og avslutningen fra Garnås er meget bra. Strålende gjort i forkant av Ibrahimaj. Og ingen er i nærheten av å matche Espen Garnås. Inn kommer Bruno Leite. Inn her, ikke spilt siden Vikingkampen i september. Njie tas også av banen inn da med 19 år gamle Sander Innvær. Ikke all verdens med eliteserieerfaring. Men Troy Nyhammer som kommer inn for Eskildsen. Krusnell og Nyhammer inn for Haugesund. Marius Lundemo inn for Lillestrøm. Brukte alle bytten da. Sansjev Mano Haran. Krusnell her. Mot Martin Samuelsen. Ikke noe frispark. Får lagt den til Kristensen. Kristensen legger den ut, og her er Troy Nyhammer som får avsluttet. Seiersrekke til Mano Haran og Haugesund i ferd med å bli brutt. Høyt opp fra Vebjørn Hoff. Og det er det siste som skjer på Åråsen.